De fire kommunene, Førde, Jølster, Naustdal og Gaular, ligger i et vakkert fjordlandskap, Sunnfjord, midt mellom Ålesund og Bergen. Folka her levde tidligere av jordbruk og fiske, men i dag har regionen et allsidig næringsliv, og det bor litt over 20 000 her. I vest strekker regionen seg ut mot Nordsjøen og Storhavet. Den vestligste grenda er Horne, der vikingene tidligere hadde sine buplasser. Dalsfjorden og Førdefjorden skjer seg langt inn i dette landskapet. Langs fjordene stiger fjellet opp mot 1500 meter over havet, og gardsbrukene ligger i hellingene og slettene ned mot sjøen. Midt i dette landskapet ligger byen Førde, med handel og sentrumsfunksjoner. Elva Naustdal, Jølstra og Gaular når sjøene i fjordbotnene. Dalene strekker seg videre østover og ender opp i den største isbreen i Skandinavia, Jostedalsbreen, og det høgste fjellet i Sunnfjord, Snønipa, som er 1827 meter høyt. Jølster kommune ligger lengst øst i Sunnfjord og har skjei ved Jølstravatnet som kommunesenter. I Naustdal ligger kommunesenteret ved fjorden og har det flotte hele fjellet i bakgrunnen. I Gaular er Sande kommunesenter, som ligger ved elva Gaular, administrasjonsstad for kommunen. Hver av disse tre kommunene har kring 3000 innbyggere. Førde ligger sentralt mellom de tre kommunene og har om lag 12000 innbyggere. 75% av folket i Førde kommune bor i kommunesenteret, medan resten bor i jordbruksbygdene kring om i kommunen. Byen Førde er et geografisk knutepunkt i fylket, og et skolesentrum med videregående skoler som samler kring 1600 elever. Førde er også den største kommunen i Sogn og Fjordane fylket, og et viktig handelssentrum med butikker og serviceinstitusjoner av mange slag. Om lag 75% av bilhandelen i fylket skjer i Førde. Sentralsykehuset for Sogn og Fjordane fylke ligger i Førde og tar imot pasienter fra hele fylket. Sykehuset stod ferdig i 1979 og er den største arbeidsplassen i Sogn og Fjordane med kring 1300 tilsatte. Dette og annet næringsliv gir mange arbeidsplasser til folk i Førde, Naustdal, Jølster og Gaular.
Avisa Firda, som kommer ut I Førde, den største lokalavisa I Sogn og Fjordane med om lag 25 tilsette I redaksjonen. Den kommer ut 6 dager I veka, og dekker hele Sunnfjord og noe av Nordfjord og Sogn. NRK Sogn og Fjordane, som dekker hele Sogn og Fjordane fylke, har 40 tilsette medarbeidere og har sendinger 6,5 timer hver dag, mandag til fredag. De har også innslag I TV-sendingene for Vest-Norge hver dag. 2010 eller 2010, 2014 eller 2014 eller 2014, ja ok, den debatten. Den skal vi legge død inntil klokka cirka kvart på ett. Da skal vi høre mer om akkurat hvordan vi skal telle eller sige tale. Det kan være grenene, det sånn som oss det. Kan være oldefaren, det vet jeg. Ja, det kan være oldefaren. Vi fikk jo sånn løvhode, så det så var smitt. I Sunnfjordregionen så har vi grunnskoler og videregående skoler. Og eleverne de kan begynne I grunnskolen når de 6 år, og I grunnskolen så går de 10 år. Og etter de 10 årene så går de videre på videregående skole, og den 3 år. Og skal de da ta videre utdanning, så kan de ta sykepleierutdanning og ingeniørutdanning her I Førde. Men utover det så må en til Sogndal eller til Bergen og andre plasser I landet og ta høgskoleutdanning. I Førde, som den største kommunen, så det 10 grunnskoler. I Gaular det 3 grunnskoler, I Jølster har vi 2, og her I Naustdal det 3 grunnskoler. I Førde så ligger alle videregående skoler, og der kan de ta teoretisk utdanning, og det kan ta praktisk relatert utdanning. Hestad kapell som ligger ved Viksdalsvatnet I Gaular bygd I tømmer I 1805. Ungdommene blir konfirmert I 15-årsalderen. De fleste av disse blir konfirmert I den norske kyrkja. Men de har økt på med ungdommer som ønsker å bli konfirmert utenom kyrkja. Her det konfirmasjon I Naustdal kyrkje.
Førde Lufthavn Bringeland har flyforbindelse flere ganger daglig til Bergen og Oslo. Firda Bilag, med hovedkontor i Førde, er et av de største busselskapene i landet med 400 tilsatte. Selskapet driver bussbuss opp hele Sogn og Fjordane, og har også bussruter til Bergen, Oslo og Trondheim. Inntil for få år siden var landbruk hovednæringen i Sunnfjord. Fremleis er landbruket viktig i disse bygdene, og det meste av arealet blir nyttet til grasproduksjon, til mjølk- og kjøttproduksjon. Det viktigste husdyret er kyr, sau og geit. Ja, jeg heter Kåre Ullaland. Kåre Ullaland har en gard av gjennomsnittsstørrelse på 100 dekar jord med grasproduksjon og 132 dekar skog og utmark. Han har 14 mjølkekyr og 15-16 kalver og ungdyr. I Norge er det et krav at husdyr skal kunne gå fritt på beite i minst 8 veker hver sommer. Sauer og geiter beiter i utmark, men det er også mange som slipper storfe på utmarksbeite.